Eric. Oj! Kom och det. Var inte bra, vi tar en van. Oj, vi går i land. Yes, duct tape. Guld vart på tur. Håll fast, håll fast. Erik! Vilken bra kärring, kom igen. Nu kör vi. Det är gott här. Ser det här bra ut? Ja, allt är stripsat här nu. Fått lånt ett cykeldäck. Så jag bara kan tippa kanon. Gå med den. Fiffig lösning. Ja. Går det här? Då har vi väl gått den. Hur långt har vi gått, Erik? 1,5 kilometer. Och den hjulkonstruktion på kanon, den håller faktiskt, den är inte guldgod, men den håller. Så vi får hoppa den håller i nästan 3 mil till. Vad du säger, Erik? Vi får hoppa det, eller så sliter vi. Ja. Yes. Då är vi på första dagen. Står akkurat stått upp. Gick inte så långt igår, 3 kilometer. På grund av att vi hade så mycket problem med kanon och fästing av hjul. Erik har akkurat stått upp och klockan är 9:30 på fredagsmorgon. Malt kämpebra väder idag. Hallå Erik! Hej. Så idag ska vi bara gå. Tungt. Åh, du verden. Vi tar pause på toppen här. Chockey bar och god stämning. Yes. Då har vi gått 10 kilometer på runt en 10 timmar. Då har vi 2 kilometer igen till vi inte gidde att gå med. Det var så tungt att gå med den kanon. Helt jävligt. Nu är vi helt potett i skuldran och i benen. Och det är väl 45 på ryggen och ja, 10 på vär på armen med båten. Är du lite mör? Ganska mör nu. Uff. Men det är bara 2 kilometer till så kan vi öppna upp Highland Way igen och fira.
Sleten, Erik? Ja. Nu är det alltså på sista reservbatteriet vi jobbar oss sakta men säkert mot mål. Yes! Da har vi 4 kilometer fra elva. Jeg gleder meg å sjøsette babyen på vannet. Vise litt på kartet bare. Vi ligger borti Heram. Her borti ligger vi nå. Så vi har bare å gå borti her, og så krysser vi norske grenser. Her er grensegjæret. Så går vi bare over, og så ligger cirka elva her borte. Men vi holder motet oppe med kanskje den fineste, billigste whiskyen penger på kjøp. Vannhenting. Vann må man ha. Da vi på høyvidda. På tur til grensa. Skal vi sette den ned her? Hoi! Det er langt grense her. Til god vær her, vet du. Vi har det så fint. Tørt i teltet, Erik, hæ? Det regner godt. Det regner litt. Hva du tror, Erik? Koselig vær. Det er godt å være i teltet. Ja, det er godt. Vil ikke være ute nå, altså. Da er det 2 minutter, så er det bare å vri i boksen. Nå ligger jeg og Erik vær fast. Det er søndag, 12. august, og i morgen så skal vi ned Galløyokka, uansett vær. Vi driter i det. Ja, Erik. God morgen. God morgen. Nå ligger vi enda i teltet. En flott dag her oppe på Galløyokka. Jep, 5 grader og vind. Ja. Kan jo bare vise hvor fint det er der ute. Det frister liksom ikke å gå ut av teltet. Det har regnet og vært uvær nå i... Ja, 3 døgn, 2 døgn. 2 døgn. Da er vi endelig kommet til Galløyokka. Det er her vi skal sjøsette kanus igjen. Sette kanoen ut på her. Og det ser ut som det er god vannføring i elva. Så det er helt ypperlig for oss. Nå har det regnet helt siden vi startet på tur. Og det skal vel regne en del fremover også, men det er bra for vannføringen om ikke annet. Så da slipper vi å trekke kanoen så mye. Endelig i Norge, og endelig i Øvre Anárjohka nasjonalpark. Det er nydelig her. Villmark, villmark, villmark.
hele deppen. Ja. Vått gress. Fy faen, hvor godt å se elva her. Bare hoppe i båten. Endelig. Endelig.